Da ligger vi ved oppdrettsanlegget Holandselv i Gullesfjorden. Her er det ca. 3000 tonn laks i anlegget totalt. En del av avføringen fra denne laksen avsettes på bunnen under oppdrettsanlegget. Men når fisken er utslaktet og lokaliteten blir brakklagt, så vil naturen selv ordne opp og lokaliteten tilbakeføres til naturtilstand. Myndighetene har pålagt oppdretterne å ta prøver ved utsett og ved høyeste belastning. Så skal vi ta en prøve i henhold til norsk standard 9410 som er en offentlig standard, og som oppdretteren er pålagt å følge. Ja, nå er det tydelig at vi er med et anlegg som er i drift. Denne prøven viser en pH på 7,7 og en redox på 238. Det var ingen gass, det var mørk farge, det er litt negativt, ingen lukt, og slamlaget det eksisterte ikke. Det visuelle bildet som jeg har av sedimentet med farge, lukt og dyreliv gjør at det her får en tilstand 2. Hvis man skulle karakterisere forurensning ut fra den organiske belastningen som kommer fra oppdrettsvirksomhet, så måtte den være så stor at det ikke er reversibelt. Men det er det. Ved hjelp av relativt lang brakklegging så kommer man tilbake til naturtilstand. Lakseoppdrett påvirker jo i sin natur miljøet lokalt på bunnen under den enkelte lokalitet. Min oppgave er å påse at de nødvendige miljøundersøkelsene blir gjennomført og forvalte resultatene fra disse, sånn at vi kan tilpasse produksjonen vår for å ha en så liten belastning på miljøet som mulig. Her får vi et enda bedre bilde av sedimentsnitt. Det at det ikke er noe dårlig lukt, og at det ikke er misfarging av sedimentet, gjør at jeg konkluderer med at sedimentet er relativt rent. Det lovpålagte kravet til brakklegging er 2 måneder. Her på denne lokaliteten har vi nå brakklagt i 1 år siden utslakt. Det har med Nordlaks sin strategi om at alle våre lokaliteter skal ha beste tilstand før vi setter ut fisk på nytt.